Jeg vil jo gjerne se på meg selv både som smart og som en som er verd tittelen et godt forbilde. Ja. Men akk, hvor lenge var Adam i paradis, er det noen som sier. Jeg ser overhovedet ikke på meg selv som et godt forbilde. Men jeg er skrekkelig takknemlig for at jeg har funnet et godt forbilde. Jeg har funnet en person som jeg ønsker å bli mer og mer lik. Og siden jeg ønsker å framstå som kristen, altså som en som tror på at Gud har skapt hele universet, at Gud sendte sin eneste sønn til jorda, Jesus, for å dø for meg og deg, og ta på seg alle våre synder, all vår skyld, all vår skam opp på korset og la det bli der, døde ble lagt i grav og stod opp igjen tredje dag, og på den måten viste at han hadde seiret over døden, og dermed etablert det evige liv sammen med Gud. Den personen ønsker jeg skal være mitt forbilde. Jeg ønsker å bli han mer lik. Og det finnes et ord for det, skjønner du, et sånt bibelord. Helliggjørelse. Å bli mer lik Jesus. Det kalles for helliggjørelse. Og det er bare Gud, ved hjelp av den hellige ånd i hjertet til meg og deg, som kan skape den likheten mellom Jesus og meg, eller Jesus og deg. Vi vil aldri bli 100% lik Jesus, men vi kan bli mer og mer lik ham ved den hellige ånds hjelp. Og da skjønner du det, at den teksten jeg straks skal lese til deg, den gir et lite tips, kanskje symbolsk, men det kan gjennomføres praktisk, men vi må også tenke på det i overført forstand, at det er eksempelhandling fra Jesus. Og Jesus sier også noe om at vi kan ikke gjøre dette av oss selv. La oss høre hva som står skrevet i Johannes sitt evangelium, det 13. kapitlet, vers 12-17. Da han, altså Jesus, hadde vasket føttene deres, altså disiplene sine, og tatt på seg kappa, tok han plass ved bordet igjen. Så sa han til dem, «Forstår dere hva jeg har gjort for dere? Dere kaller meg mester og herre, og det gjør dere med rette, for jeg er det. Når jeg som er herren og mesteren har vasket deres føtter, da skylder også dere å vaske hverandres føtter. Jeg har gitt dere et forbilde. Som jeg har gjort mot dere, skal også dere gjøre. Sannelig, sannelig, jeg sier dere, slaven er ikke større enn sin herre, og utsendinga er ikke større enn han som har sendt han. Nå vet dere dette, og salig er dere, så sant dere også gjør det. Å være salig, det betyr å være overmåte, nesten ubegripelig, lykkelig. Og så er det noe jeg har gått og grunnet på. Helt til i dag, da ble det åpenbart for meg, for det står, slaven er ikke større enn sin herre. Nei, det skjønner jo jeg også. Og utsendinga er ikke større enn han som har sendt han. Og det skjønner jeg også. Jesus var underlagt Gud. Selv om Jesus var Gud i menneskeskikkelse, så snakket Jesus hele tiden med Gud for å få anvisning i forhold til hva han skulle gjøre, altså hva Jesus skulle gjøre. Jesus lå på kne i Getsemane og ba til Gud før han ble tatt til fange, og han sa til Gud at hvis det er mulig å slippe å gå gjennom det jeg tror og aner ligger framfor meg, så hadde det vært fint, men ikke som jeg vil, men som du vil, sa han til Gud. Og så vet vi hvordan det gikk. Det er altså sånn at slaven er ikke større enn sin herre. Det betyr at jeg kan ikke sette meg ut over Guds vilje. Nå har Jesus vært et forbilde og gitt et eksempel. Og jeg ønsker å være Guds slave. Å være Guds slave, det er ikke negativt. Det betyr at jeg gjør det Gud ber meg om å gjøre, og jeg vet at det vil bli, som det står helt til slutt, til velsignelse for meg. For det siste jeg leste, det var
Og salige er dere så sant dere også gjør det. Altså, å være en Guds tjener, å være en Guds slave, det ligger det velsignelse i. Så jeg ønsker ikke som Guds slave å være større enn Gud. Det er umulig, og jeg har ikke noe behov for det. Jeg ønsker ikke å bygge tårn i Babel og komme opp til Gud og i det hele tatt. Og utsendinga er ikke større enn han som har sendt ham. Altså, hvis jeg skulle få lov å gå ut med Guds ord, som jeg for så vidt gjør i disse videoene, så har jeg overhodet ikke noe ønske om å overgå Gud, for det kan jeg ikke. Selv om hele Guds visdom er lagt ned i hjertet mitt, i og med at jeg er blitt frelst og fått Den hellige ånd, så betyr ikke det at jeg til hver tid har tilgang til hele Guds visdom. Jeg vil ikke få tilgang til hele Guds visdom i det hele tatt før jeg dør. Jeg vil ikke skjønne Guds visdom noen gang fullt ut. Det er derfor evigheten eksisterer i himmelen. For det er noen som har sagt, en jøde som er blitt kristen, en såkalt messiansk jøde, Jonathan Kahn, han har skrevet det at grunnen til at evigheten eksisterer i himmelen, det er at det tar en evighet til å bli kjent med Gud. Gud har sider ved seg som aldri opphører å bli åpenbart. En ny side ved Gud hver dag i all evighet. Fantastisk å tenke på. Jeg ønsker å legge meg inn under Gud, være hans slave, hans tjener. Jeg ønsker å bli sendt ut av Gud. Jeg ønsker å ha Jesus som mitt forbilde, for han viste hvordan Guds rike, hvordan det å være i Guds nærhet er. Og når Jesus dro til himmelen, så sa han det at vi som er hans disipler, hans tjenere, hans slaver, om du vil, vi skal gjøre det samme som han gjorde, ja, endog større ting, sa han, før han dro til himmelen. Så, da ønsker jeg, bare atter en gang å gjenta, Jesus er mitt store forbilde. Og hvis du i det hele tatt skal ha meg til forbilde på noe som helst, så må det være å si ja til å ta imot Jesus som din frelser. I Jesu navn, amen. Ha en velsignet, flott torsdag.